Halla folks, Mikael her igjen med livespilling lørdag. Som dere ser på skjermen, eller gameplay, så er det med tre vi spiller. Jeg har gått og sett klassene mine. Det er jo en M4A, en Moab. En ting som bombs, der jeg går for Moab med M4A, hvis jeg vil ha det. Acer Moab, Scar Moab, MP7 Moab, så MP7 Assault. Acer Assault, M4A en support, og Shotty, eller Shotgun da. Som dere ser så har jeg ikke noe sniper-class, for jeg bruker aldri sniper, unntatt jeg vil prøve på en måte. Ja. Yeah. Men hva skal vi spille da? Vi kan jo ta en free-for-all da. Kan vi ta. Sånn. En free-for-alle. Gjør du en resistance da? Må jeg få på litt lyd her. Der ja, sånn, da skal vi starte. Gjør du om jeg strike back og sjøk i dag bryr om. Hva skal vi bruke i dag da? Vi tar... Så vi bruker shotten. Jeg spør om jeg korresponder på resistance. Resistanse. Let me see what you're doing. Let me see. Hva sang faen er det? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke hva sang det er. Så vi tar en M4A enn vi. Nei, M4A en support. Så da. Det blir kanskje ikke så mye snakking nå da. Skal prøve mitt beste på å snakke samtidig som å spille. Oi shit. Get turn on bitch. Vet ikke det som er. Å få skutt skuddene på nå. Vi tar opp til penheten her. What the fuck? Eikog. Det var bare fukt. Rana, skal vi få oss opp her. Det er dobbelt XP for eksempel. Haha, get needed bro. Spawnen sikkert bak i her. Jeg hater ikke å ha portable reader. Jeg elsker portable reader. Nei, jeg hørte noe. Helvete. Hæ? Hva faen? Det var bare stygt. Se om jeg sitter bak i hjørnet der inne, da. Ho! Faker package. Jeg så en døde, men jeg tør shit. HÄ?! Hva? Åh, faen, det var jo faen meg ikke fake. Jeg egentlig så tenkte jeg å bruke en som trap, men... Det funket jo ikke, da. Så kom det typisk en jævel bak meg. Nei, nå springer jeg ikke borti der igjen. Joiwi. Tar ut den jakken før du skjønner. Spring.
hvis han hadde drept meg, så hadde jeg ragea fullstendig. Martin. Litt hardscoping. Nei, det var ingenting. Eller det var jo en oppe her da, men jeg tør ikke å gå etter den. Nes Optimus. Skal han på daybreakeren? Skal vi se da. Det lyder jeg likt. Oi, det var en claymore. Hæ? Du satt og campet for meg til å gjøre det. Hey bro, you are a fucking camper. Du sitter i det hjørnet nå, ja, for faen. Helvete, Silurus. Hæ? Artig. Artig med sånn last stand homsa. Jeg hater last stand. Get pwned. Skjønner jeg noen dudes her da. Få til noen kills da. Der var den med assassinen, ja. Vi tar opp den der. Så tar vi ut den jammeren der. Rundt. Skal vi dra den oppi her? Hæ? Sensor er 4. Det er jo vinglig sensor min. Jeg fikk din fucking beste spawn ever. Det er en ting, sorry for at dere... Ja, det var jo bra. Dere hører ikke. Kommer ikke til å høre gameplay uansett, egentlig. Fordi jeg får ikke recordet. Dere... Gamesound. Jeg aner ikke hvorfor jeg må få til å fikse dere... Capture-dritten min. Jeg har tenkt å kjøpe meg en sånn AVR-media... Things. Men så sitter den gjerne der, ja. Det var ikke noe tatt det. Oi, shit. Så, da ble det hvertfall HD. Men, jeg kan ikke kjøpe en helt inn, og flight bang inn, ja. Skal se om vi får ta kønner, da. Skal se. Så ble jeg hardscopet typisk, da. Han ble... Ta det han hadde ut, sikkert. Og så kommer det inn, da, til å... Det er sånn hver gang jeg skal ta en dude, så kommer den bak meg. Jeg blir lei. Det ser ut som om jeg taper. Jeg orsker ikke å gjøre det på nytt igjen, så... Skal vi se om vi får til å vinne, da. Skal vi se om jeg må konse litt mer, da. Bam, bam. Oi! Da vet han at jeg er her. Skal vi se. Sorry hvis dere hører noe i bakgrunnen, men... Spreng ut der. Skal vi se da. Nei, ikke sprang vi der nå. Shit. Lad. Ja, med silencer din, for han er ikke den mest powerfulle... Powerful assault rifle. Jeg er egentlig ikke så jævlig sterk med silencer på. Nei. Sitt i hjørnet der da. Så mange. Hvorfor sitt i hjørnet? Jeg har en som vinner. Hvis han vinner. Støkka meg, så du, jeg fikk så jævla mange hitmarks der. Å herregud. Du, men han faen meg skjøyten jo. Og så, stygge spawns. Vi sa, hva faen? Det var bare fuckt i ræva.
Og at han fikk meg. Nei, nå tapper vi. Jeg tapper vi, jeg tapper jeg. Åh, jeg skulle få meg drepe han da. 22-19, herregud. Det var bare stygt. Stygge spawns på meg, tre. Hater dem. Men det var livespilling lørdag, og jeg vet ikke hvor mange episoder jeg har hatt nå, men ja, da prekast vi igjen da. Mikael, og husk lik Facebook-en min, og trykk liker på den episoden, videoen her. Add meg på bedre hvis du vil, det går helt fint. Oi, jeg skulle like på det, men ja, men da